funnet en liste over verdens farligste berg-og-dalbaner, og det de vi skal reagere til nå. På 7. plass så har vi en berg-og-dalbane som heter The Griffin. Den 62 meter høy og kan gå opp til 114 kilometer i timen. Alle sammen bare dingler med beina utenfor setene sine. Denne berg-og-dalbanen den åpnet i 2007, og på den tiden så var den verdens høyeste og raskeste berg-og-dalbane, som en dive coaster, som betyr at den går 90 grader rett ned. Om vi får 5000 likes på denne videoen, så kommer jeg til å tatovere meg på 100.000 abonnenter. Det vil da være et av 10 sinnssyke ting som jeg kan gjøre som 100.000 spesial. Her på 19. plass så har vi en berg-og-dalbane som heter for Gatekeeper. Denne berg-og-dalbanen den eneste i verden som jeg tror går 180 grader inn i en handduk. Hvis man blir lett svimmel, så skal man i hvert fall ikke ta denne berg-og-dalbanen. Hvis du har på caps, så har du noen slags hodeplagg du må legge det igjen. Hvis du glemmer å legge det igjen, da, altså, det no way du ikke mister det. Denne her ser veldig skummel ut. Den starter ikke med å falle rett ned, den starter med å gå innover. Så det brattere enn rett ned. Det 116 grader. Det dessverre en ulykke hvor en person har dødd på denne berg-og-dalbanen ved å ha falt ut av vognen. Det koster 200 millioner kroner å lage den her, og den litt over 800 meter lang. Det tar 2,5 minutter for å fullføre en tur på denne berg-og-dalbanen. Så du blir livredd og begynner å grine av de første sekundene hvor den bare faller brattere enn rett ned. Da griner du et par minutter, dessverre. Her har vi Skyrush. Den 60 meter høy og kan gå opp til 120 kilometer i timen. Det helt vilt hvor mye hvert sånn tog, altså alle vogner på en måte samlet sammen, hvert tog uten passasjerer veier 13 tonn. Det cirka like mye som 13 biler. De sporene her må være helt vilt solide for å klare å holde oppe 13 tonn i tillegg til mange passasjerer. På 16. plass har vi Fury 325, som den høyeste og raskeste berg-og-dalbanen i USA. Den 100 meter høy og kan gå opp til over 150 kilometer i timen. Og grunnen til at den heter Fury 325 og ikke Fury 2 er fordi det tar 3 minutter og 25 sekunder å fullføre en runde på denne berg-og-dalbanen, i tillegg til at den 325 feet høy, som 100 meter. Denne her vet jeg ikke om jeg hadde turt. Denne her har raskere akselerasjon enn mange racerbiler. Den går opp til 200 kilometer i timen på kun 3,8 sekunder. Den varer kun 17 sekunder, og det var en ulykke i fjor hvor det var en dame som fikk en metallstang på en eller annen mulig måte i banehodet. Hun overlevde det heldigvis, men av den grunn så denne berg-og-dalbanen stengt i hele 2022. På 14. plass så har vi The Superman from Krypton, og jeg tror denne karusellen her heter Superman fordi du fyker rett opp i været, akkurat som Superman. Og den har også, om ikke det er feil, fargene til Superman. Blått, litt rødt og muligens litt gult. Den åpnet i 1997, og på den tiden så var det den høyeste berg-og-dalbanen i verden. Den 126 meter høy og kan gå 160 kilometer i timen. Det som så sinnssykt med den her at det 100 meter med dropp, så du bare fyker ned i full fart 100 meter. Så det ikke for pensjonister med dårlig hjerte. The Banshee koster 240 millioner kroner å bygge, og den har en lengde på 1300 meter, altså over 1 kilometer. Det enormt mange loops i den berg-og-dalbanen her, så det gjelder å ikke ha spist en feit kebab før du tar den her. Og det her første gang jeg ser en karusell hvor du ikke over skinnet, men du under skinnet i seter. Jeg har veldig lyst til å ta en berg-og-dalbane sånn som den her, for det kommer nok til å føles ut som at du ser meg fly. Her ser vi de bare dingle ved beina. Det ser ærlig sykt fett ut, ass. På 12. plass så har vi The Intimidator, og Intimidator betyr jo å skremme. Det ligger egentlig i navnet at meningen med denne berg-og-dalbanen å bli skremt. Det sinnssykt bratt på starten av denne berg-og-dalbanen her, som har ført til at folk har fått blackout, så det mange mennesker som har fått blackout av å ta denne berg-og-dalbanen. Åh, shit! Denne berg-og-dalbanen her, den ikke for folk som har helseproblemer. Man kan finne denne berg-og-dalbanen i USA, akkurat som mange av de andre vi kommer til å reagere til senere på lista. Shivering Timbers en treberg-og-dalbane fra 1998. Den 1641 meter lang, som legger den på en fjerdeplass av verdens lengste treberg-og-dalbaner. Når du kjører den her, så ser det ut som bølger, for det går så veldig opp og ned, opp og ned, opp og ned. Det lever opp til navnet berg-og-dalbane, for du går på en måte opp på et berg, og så går ned en dal, opp på et berg igjen, og så ned en dal. Nå vi på topp 10, og nå begynner berg-og-dalbanen å bli veldig skumle. Denne berg-og-dalbanen heter Heights 360. Det også en treberg-og-dalbane, men det som så sinnssykt med den her, at den går og kjører meg opp ned. Jeg vet ikke hvordan det mulig når den lagd i tre, men den går opp ned. Så vi ser det her, bare går i et sånt loop hvor den roterer. Den loopen her ser helt sjuk ut. Det ser som folk har holdt på stangene
nesten i noe. Og det der ikke liten lur heller. Der har du virkelig tro på at et par planker skal holde deg oppe. På 9. plass så har vi The Twister, og den fikk navnet The Twister fordi man snurrer noe voldsomt mye når du tar den her. Så det her er rett og slett tortur om du har spist et stort måltid før du tar den her. Men spørsmålet om den her fortjener en 9. plass, for den ser ikke så veldig farlig ut, bare veldig kvalm ut. Skriv ned i kommentarfeltet hva du mener. Berg-og-dalbanen Skyscream på 8. plass, og den har jo så klart navnet av en grunn. Folk skriker bokstavlig talt i lufta av den her. Skjønner jeg ikke hvordan de klarer å gjøre sånn at en Berg-og-dalbane har den sinnssyke farten at den klarer å gå rett opp i tillegg til snurre. På 7. plass har vi en Berg-og-dalbane ved navn El Toro, og ærlig, det navnet der får man nesten til å bli litt redd. Eller så kan man tenke på Toro og tomatsuppe, da blir man kanskje ikke så redd. Og denne her også i søren meg 3. Altså, jeg skjønner ikke hvordan det mulig å få til å lage en Berg-og-dalbane som går 76 grader rett ned av søren meg planker. Det var en teknisk feil hvor en vogn hadde halvveis falt av skinnene, men passasjerene de kom seg dessverre, jeg mener heldigvis, trygt av. På 6. plass så har vi Takabisha. Det ligger i Japan og verdens bratteste berg-og-dalbane. Det går altså 121 grader innover, altså mye verre enn rett ned. Det koster 120 kroner per tur, og det koster 370 millioner kroner å lage denne berg-og-dalbanen. Formula Rossa verdens raskeste berg-og-dalbane, og den går fra 0 til 240 kilometer på kun 4,9 sekunder. Altså, den går til maksfarten sin på under 5 sekunder. Den ligger i en fornøyelsespark med Ferrari-tema i Midtøsten. Den 1000 meter lang, altså 2 kilometer. Til sammenligning så går Speed Monster på 1000-fryd for det som har tatt den 90 kilometer i timen, som under halvparten av farten til Formula Rossa. På 4. plass så har vi Wicked Twister, som dessverre ble lagt ned i 2021. Den ga hele 16 millioner turer i løpet av sine 19 år. Utifra navnet Wicked Twister så skjønner man jo at det mye snurring, så den jo da ikke anbefalt for folk som blir lett svimmel. Så jeg personlig, som har høydeskrekk, tror ikke det helt at jeg hadde turt den her. For du fyker full fart opp på 63 meter, dingler med beina, i tillegg til at du snurrer rundt. På 3. plass har vi Kingda Ka, som også ligger i USA, og den går 206 kilometer i timen på kun 3,5 sekunder. Det mange som kaster opp av å ta denne Berg-og-dalbanen, som jeg vil si forståelig. Men utrolig nok så ble den søren meg truffet av lyn som ingen døde, men de måtte bruke 3 måneder på å reparere Berg-og-dalbanen. På 2. plass har vi den største loopen til en Berg-og-dalbane i hele verden. Du har altså 50 meter over bakken, opp ned i en loop. Akkurat i det du har overlevd denne sinnssyke loopen, så blir du sendt tilbake i revers. Og da har du 50 meter over bakken i en sinnssyk loop, i tillegg til at du er baklengs. Altså, da skal du virkelig ha full tillit til sikkerhetsbeltet ditt. På 1. plass så har vi The Gravity Max. Det veldig mange mennesker som mener at dette verdens farligste og skummeleste berg-og-dalbane i verden. Det som gjør denne berg-og-dalbanen her så skummel og unik, at du tilter fremover inntil du kommer deg videre på sporene. I en liten feil så faller hele vogna av sporet. Og så blir du droppet ned i full fart ned i en tunnel og rett i en loop etter det. Det var det for verdens farligste berg-og-dalbaner. Om du har lyst til å se verdens dyreste kjøretøy, så må du trykke på denne videoen. Denne bobilen koster 10 millioner kroner, men denne yachten koster 10 milliarder kroner.